treeske? Er det mindre enn en sykkelveske? Kan det røres, kan det høres? Kan det ha en form for tilknytning til hagestell? Er det noe vi har bruk for daglig? Er det noe vi synes er ubehagelig? Kan det sages, kan det knages? Er det rett og slett en ting som man kan lage selv? 20 spørsmål og studio 19. Med Borge i midten og fri mot publikum og brunpanner. Ja. Kjære alle nye og gamle venner av 20 spørsmål, hjertelig velkommen til en ny seanse her i Studio 19 på Marienlyst. Vi vet at det mange med oss ute i Radioland, for det kan vi registrere på mengden med oppgaver som kommer til oss. Takk for de oppgavene. Og dessuten så det ganske folksomt også her, fordi midt iblant oss har vi vårt fantastisk inspirerende publikum! Yeah! Fabelaktig. Og så har vi vår trio, anført av Eivind Thoresen Skarpås. Ja, hei Eivind. Hei. Trioen tettpakket med talent. Den det. Den består i dag som vanlig av... På bass, Ole Marius Melhus. Godt. Og på trommer, Toto Hansen. Yeah. Og så har vi et fabelaktig panel her. Ingen utgave av 20 spørsmål mulig uten panelet. Og i den firehodede gjengen finner vi Rune Gokstad. Hei, Rune. Hei, Knud. Silje Byrman. Hei, Silje. Hei, hei. Øystein Bakke. Hei, hei. Øystein. Hei. Og Helen Vikstvedt. Hei. Hei. OL på Lillehammer er slutt. Er ikke det? Er det det? Vi har fått et fint kort, nemlig sånn OL-kort fra 94. Men det jo fra Hamar, ikke det? Og det Hamar, det Hamar, det? Ja, nei, der foregår fremdeles. Og der det... Ja. Full fart. Jeg skjønte det var noe. Ja. Ja. Og så har vi fått dette flotte kortet da fra Ellen B. Doblaug fra Vang på Hedmark. Og vi som heldige og privilegierte, vi kikker på Ellens oppgave. Stikkpille. Stikkpille. Ja, nå skal vi se hva panelet får ut av det der. Ja. Det ett ord vi snakker om, men det sammensatt av to ord. Det konkret, og vi skal nok til mineralrike her. Dette en ting? Altså en gjenstand som vi mennesker kan ha glede av å ha under hodeputen når vi sover? Under hodeputen? Ja. Jaha. Det var mye fornuftig det du sa der, men ikke alt. Nei. Nei. Er det et slags kunstverk? Nei. Nei, det ikke det. Er det hardt? Ja, rimelig hardt. Ja, altså, er det litt sånn metall eller steinhardt? Veldig hardt, da. Ja. Ja, det var ikke så hardt? Ikke fullt så hardt, kanskje. Nei. Men... Litt bløthardt? Ja, Nei, men jeg godkjenner hardt, bare du modererer det litt. Grann. Ja. Er det noe vi bruker til liksom å pleie oss selv? Ja... Ja. Ja, fordi de har fnist og ledd nå i halvannet minutt. Og de har altså de knist sånn uten at vi en gang har behøvd å si noe. Nettopp. Er det fylt med noe? Fylt? Ja, altså et svømmebasseng er fylt med vann, for eksempel. Det er ganske stort likevel. Jeg vet hva et svømmebasseng er. Bor det på batterier, dette her, eller strøm? Nei. Men ubehandlet? Altså, finner man det ute i naturen, og så kan man da frakte det med seg? Vil du vise meg et sånt sted på leilighet? Så det preparert, det du prøver å si? Ja. Er det metall inne i bildet her? Nei. Men det et oljeprodukt, altså basert på... Olje. Er det plast? Altså, er det mineralet? Er det... Nei, plastikk er det ikke. Men denne tingen, er det en ting som veldig mange av oss har hjemme? Ja... Er det mest jenter som har det? Nei, det tror jeg vel nok så jevnt fordelt. Men er det vanlig å ta det med seg når man skal bort til middag, at man tar med en god flaske rødvin, og så tar man med denne?
Jeg tror ikke det, ikke latteren tatt i betraktning, så tror jeg du skal gjøre klokt i å ha det liggende i håndvesken og ikke trekke det opp når vi skal spise. Men hvis vi skal, kan prøve å finne størrelsen på dette her da. Ja. Er det noe vi får plass til i en vanlig, altså kan vi tre det inn gjennom brevsprekken hvis vi har lyst til å gi det bort? Ja, ja, det går. Ja. Men hvis vi har det med oss hjemmefra, tar vi det i lomma da, eller? Tar det i lomma? Ja. Eller la vi det være hjemme? Jeg tror det er vanligst, ja. Men dette er jo... Vi må finne ut hva vi bruker det til. Ja, nemlig. Ja. Er det skrudd fast? Nei. Men bruker vi det til noe glede og nytte i hverdagen, sånn at vi liksom ikke kan klare oss uten det? Eller... Ja... Har det noe med underliv å gjøre, siden alle sitter og fniser så mye? Ja, vi er jo rundt der. Er det en hofteholder? Altså, nei, der, vi er ikke sånn, der. Sånn, det er jo veldig, veldig moderne å barbere seg nedentil. Er det det? Ja. Sier du det? Men det har, vi kan gå ut ifra at det har noe med underliv å gjøre, dette da. Ja. Altså, du mener om det er intimbarbering, du også, det er det? Basilium wax. Ja. Men både menn og kvinner driver med dette. Ja. Finns dette på badet? Det gjør det sikkert. Det er sikkert på badet. Det er vi får plass til i en brevsprekk. Det er relativt. Men dere er av en eller annen litt forvirrende årsak ikke i nærheten. Men nå må vi oppsummere. Det er en gjenstand som er vanlig i de fleste hjem. Ja. Ja. Både menn og kvinner bruker den. Og de bruker den på oss. På seg selv. Vi bruker den på oss selv, men og da mest i underlivet, og da har jeg lyst til å holde kjeft. Jeg, for jeg, for det. Kan ikke du ta et sånt bilmann gjennombrud nå? Det hadde jo gjort det mindre pinlig for oss andre. Det er så mye greier. Ja. Jeg ville kanskje snust litt på hvor man eventuelt fikk tak i dette her. Hvor man fikk tak i det. Ja, det hjalp ikke meg det minste. Postordre? Nei, det... Er det type forretning du tenker på da? Ja. Kjøper man det på Polet? Nei. Apoteket? Ja. Klyster? Nei. Nei, men det har noe med bleier å gjøre. Den type ting? Sånn... Nei. Er det bomelom? Kjære dere, jeg tror ikke dette jo da. Bare 8-10 spørsmål til, og så har vi det. Fortalt det på apoteket, det handler om... Stikkpille? Ja! Vi trodde det skulle ut, men det var noe som skulle inn. Tenk det. Da, men jeg må jo, altså dere fikk jo hjelp. Sendspill. Med andre ord, det blir premie til Ellen B. Doblaug på Hedmarken, og i den forbindelse fanfare. Nå er det 10 år gamle Martin Bergli fra Lørenskog som har laget den neste oppgaven, og den skal besiktiges av de som har anledning til sånt. Pokal? Pokal? Ja. Kjære panel. Et ord, punktum. Oi. Konkret. Og vi er vel stadig i mineralriket. Fortsatt det, altså. Ja. Ja. Ja, da kan vi gå i en hvilket som helst dagligvarerforretning og handle dette. Nei, det tror jeg faktisk du får problem med. Men er det til salgs over disk? Det er det. I spesialforretninger, men, altså. Men jo, det er det, mer i litt sånn spesialforretninger. For det var mye mer brukt før. Var det? Ja. Men det finnes også i sin naturlige form, og hvis du knytter på et litt sånn håndtak, så går det fint å bruke det du finner ute i naturen. Jaså. Okay. Trenger man hjelp for å få brakt dette hjem? Altså, er det så stort at det har vært lurt å hyre inn en kamerat med en varevogn, for eksempel? Det er veldig stor variasjon. Oi. Det opptrer i forskjellige utgaver. I høyeste grad. Men det er gjenkjennelig. Ja, det er bare graden av om det stort eller liten. Er de store like de små, hvis vi ser bort fra størrelsen? Altså, kan du si at det er en stor sånn, og det er en liten... Det mener jeg du kan. Ja. Denne tingen, er dette en ting som vi bruker som et verktøy? Det går an å bruke dem til ting, men meningen er vel at de skal på en måte... Pynte opp hjemme? Ja. Bare være. Rett og slett være, ja. Være. Men det går an.
Jeg har sett det i praksis. Er de ubehandlet, disse tingene som dere er? Nei, da. Vi behandler dem. Har de utgangspunkt som slags form for stein, steinmateriale? Finger, liksom? Nei, det vel ikke så vanlig. Det vel. Metall? Ja. Mer metall, ja. Store metallting. Og små. Er de til å sette inn i hverandre, sånn sett, så at de ene kan gå inn i den andre også? Skjønner du hva jeg mener? Ja, jeg skjønner veldig godt hva du mener. Det tror jeg vil. Og jeg tror ikke de bør seriekobles slik du antyder. Men opptrer de alene, eller opptrer de ofte sammen med noe annet som gjør at det øker funksjonaliteten? Det deles jo ut enkeltvis. Ja. Men er det sånn at naboen står og ser over hekken og er litt misunnelig for at jeg har ikke så fint som naboen har? Rar nabo du har, Anne. Er det strømmen i bildet? Nei, det. Men disse tingene her som er da preparert på en annen slags måte, ja, de kan man kjøpe i butikk, men man kan også, man får dem. Ja, det er det vanligste. Ja, er det noe skulptur, er det noe kunstverkaktig inn i bildet? Medalje? Ja, kom igjen. Det er medalje. Pokal! Ja, pokal! Egentlig, gratulerer Øystein. Takk for det. Egentlig er vel pokal et uttrykk for et sånn gammel drikkebeger. Er det det? Det er jo brukt i Sverige, pokalen, ja. Oh, ja. Går på krogen og fyller pokalen. Ja. Lærte vi noe i dag. Derfor skal man alltid krympe pokalen når man vinner i idretts... Oh, ja, der ser vi. Her sitter kunnskapen løst. Yeah. 20 spørsmål hver lørdag klokken 16:03 på P1. For nå var det altså det vakre oversiktskortet fra Ålesund som sendt oss av Else Kristisæter Hofseth, nettopp fra Ålesund. Og vi kikker på hennes oppgaveforslag, som altså antatt. Fotballdommer. Kjære panelet, ja. Et ord sammensatt av to er det vi skal fram til. Konkret og dyre. Rike. Dyrerike. Dette dyrerike, er dette noe som relaterer seg til oss mennesker? Ja. Er det noe vi gjør? Eller bedre? Er? Og vi er. Er vi det fordi at vi aldri har hatt noen mulighet til å ikke være det? Hæ? Ja, at vi er født sånn, altså at vi på en måte bare deler lodd i videre livet. Du er ikke født sånn. Du blir sånn. Er dette noe vi gifter oss til? Nei. Det er en lang og hard utdannelse for å bli dette. Ikke så lang. Nei, det... Det er en utdannelse. Knapp nok lærere. Kul. Et lite kurs. Ja, kurs. Jo. Altså, lærling. Dette er noe som foregår på veldig mange, hva skal vi si, nivåer. Nettopp både amatør og profesjonelt stadion. Har du... vi hørte Sunday People. Ja, var det den, ja? Ja. Har det noe med folk som jobber på en søndag å gjøre? Ja. Har det noe med kirke å gjøre? Det har det ikke. Nei. Men noe, de jobber på søndager i hvert fall. Ja, da, men... Er det en pleie og omsorg, ikke? Nei. Jobber de bare søndager? Nei, da. Det er mulig å... Men det er en slags sånn jøgleryrke. Men det er jo ganske vanlig på søndag. Det er vanlig på søndag, fordi det... Jøgler? Ja, som er sånn jøglerbransjen, at man tuller og tøyser ut i parker på søndager og underholder og gjør folk glade. Men jeg er ikke sikker på at de uten videre er villige til å akseptere betegnelsen jøglere. Men hør nå, på søndager så er man ofte litt sliten for det man gjorde på lørdag. Ja. Har det relateret seg til det man gjorde dagen før? Nei. Nei, de driver med en sport og noe sånt, tror jeg. Ja. De driver med... De er liksom fotballspillere, eller håndballspillere. Ja. Er det lagspill? Fotball. Er det et ballspill? Det har med det å gjøre, ja. Det har med ballspill å gjøre. Fotballdommer? Ja! Der var panelet i støte. Rune, gratulerer. Kan du bare glemme å sette oss fast? Det er stadig bymotiver som kommer hit nå. Vi hadde nettopp Ålesund. Mm. Og her er oversiktsbilder fra byen Sos. Mm. Har det vært mye Sos? Sos? Hvor er det? I hvilket land er det? Sos. Sos.
Jeg kan ikke bidra noe særlig der. Det er ikke saus da, å spes på en litt, sånn, litt eldre måte. Nei, det er ikke det heller. Det er åpenbart en by da som heter Sos. Sos, ja. Dit skal vi dra en gang. Ja. Vi drar til Sos, vi. Vi kan jo ta... S-O-U-S-S-E. Ja. Å, Sos. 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 Ja. Sos i serken, ja. Som det heter. Sos, sos. Ja. Det er Kjell Erik Jonsen, som forteller oss at han bor vekselvis i Halden og Nordafrika. Ja. Der har vi Sos. Det er nok i Marokko. Ja, eller Algeri, eller Tunis, dette ja, her, tror jeg. Ja, det er nok det. Og vi skal kikke nærmere på Kjell Eriks oppgave. Vannpipe. Vannpipe. Nå skal vi se. Ha. Det er et ord da, sammensatt av to. Det er konkret. Det er i det alt vesentlige mineralrike, med mulige, absolutt mulige innslag av planterike. Oh. Fordi at det gror ting oppå det? Nei. Nei. Fordi det er, dette er noe som vi har på oss. Har du det på deg, du? Jep. Vet du hva jeg tror? Mm. Jeg tror det er en flaske med noe drikkelig i. Nei. Nei. Men det var godt forslag. Da var det fint at jeg fikk koblet det vekk. Ja, det rydder opp. Rydder opp til det, ja. Men er det, kan vi bruke det til noe? Det er rart med sånne gjenstander. De har jo ofte noe bruksgjenstander. Nei, de kan bare være pen å se på. Det kan de være, selvfølgelig. Nei, dette her er... Brukes. Brukes. Og har man dette, så blir ting litt enklere når man skal utføre et oppdrag. Ja, det var en interessant melding som kommer der. Det har suget helt av eget bryst. Ja, jeg kan tenke det. Vi har det på kjøkkenet i kjøkkenskuffen. Jeg skal begynne å ta notater når det gjelder deg, Helene. Ja. Nei, men skal vi si at det er en slags brukgjenstand? Men det var altså ikke slik at ting ble enklere, forstår jeg nå. Det blir litt vanskeligere, egentlig. Kanskje det... Ting blir litt verre, hvis man har dette. Ja, ting blir litt verre fordi man har dette. Det kompliserer hverdagen. Nei, det jeg, vil jo være... Hvis jeg skulle ha festet en sånn til beinet, for eksempel, ja. Blir det vanskeligere å gå av den grunn? Jeg ser ikke bort fra det. Nei. Har det noe med størrelsen å gjøre? Det er en veldig rar handling, egentlig. Ja. Men den planterike, er det tre? Nei. Nei. Da er det noe annet, da. Men er dette noe som vi alle har hjemme hos oss? Nei. Men er det vanlig når 18-åringen skal flytte ut av hjemmet at mor sender med dette som en del av startpakken, liksom? Det har jeg aldri hørt om. Men er dette noe som er så stort at det bare finnes ute i det offentlige rom? Nei da. Er det forbudt å ha dette? Nei, det er det vel ikke. Men litt flaut? Det kommer an på det. Jeg kan forestille meg de som ville synes det var litt rart å bli tatt på fersken, men andre ville sikkert synes det var helt stas. Men det går an å gå inn i en butikk og si bak en maske at jeg skal ha en sånn en, og den bør ikke være så veldig dyr heller. Det er en ganske sjeldent syn her. For det er vanlig i Nord-Afrika. Ja, det er noe vanlig ved der, ja. De sånn haremsmasketypen er vi på, det er litt sånn, nei? Nei. Mavedanserende utstyr? Nei, det er ikke det. Vil jeg gjort noen opprakt om jeg satte meg på den, og det syntes det var greit å bli sittende? Det er nok noen som vil brenne inne med en del spørsmål. Men man bruker den. Det er en vannpipe. Ja, det er det! Tenk det, Helen. Det var en vannpipe, det. Oui. For en dame. Ja. Vi har en oppgave til. Vi er jo godt i gang her nå. Det er Per Johansen fra Stange som har laget en oppgave. Takk for den. Og sendt den på... det er sånn Harry Potter-kort. Men oppgaven skal jo besiktiges av de rette instanser her. Blomkålører. Blomkålører. Skal vi si om dette da? Jeg tror vi er litt på sånn stikkpillenivå jeg nå. Ja. Ja, får se. Det er i hvert fall et ord sammensatt av to. Det er konkret. Og det er dyrrike. Ja, det er stikkpille da. Ja, det er stikkpille. Ferdig med den, takk for i aften. Men har dette med oss, altså dyrrike, det er oss mennesker? Ja, det er nok det.
Er det noe vi har dette da, en gjenstand vi har? Gjenstand og gjenstand, men resten greit. Okay, vi har det, men vi har det som en del av kroppen vår. Ja. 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 Er det kroppsdel altså? Og det vokser og det vokser. Gjør det? Jeg vet ikke. Men en stund. Eller klipper man det? Det vokser en stund. Klipper de ikke? Er det fra halsen og opp? Ja. Er det nesehår? Nei. Er det noe altså er det sånn den type ting som vokser litt sånn fritt for seg selv, ørevoks for eksempel? Fritt for seg selv? Ja, altså den henger jo ikke sånn sett fast i kroppen. Man kan liksom nei, ta den gjør ikke det. Ja, det, du sier noe. Det er ikke sånn. Er det i munnen? Nei. Øyebryn? Nei. Er det altså en slags måne som også vokser? Man mister jo håret, så da får man større tomrom. Jeg kjenner til at det ikke... nei, det er ikke det. Er det noe med beinstrukturen? Er det kinnben? Nei da. Men alvorlig, er det noe som vi kan ta av og på? Nei, det kan du ikke. Det sitter fast på kroppen, det er en del av kroppen. Øreflipp. De fleste kroppsdeler er på en måte... Ja, men dette er nesetipp. Hva? Nesetipp. Nei. Er det inni? Inni hodet? Nei. Er det utenpå hodet? Ja. Ser vi på din nå? Kan vi få se på den? Ja. Ja. Så snill. Bare lille hodet. Du vil ikke si noe, du kan bare peke. Bare ja. Akkurat veldig kjekk ordning. Har man to av det når man har det? Ja. Bollekinn. Bollekinn. Nei. Ja, men hvor mange nå har vi vært igjennom øyne og nesebor Nesevinger og munnviker og er det øyeavdelingen? Haken. Nei. Neseavdelingen? Øreavdelingen. Ja. Hva? Er det i øreavdelingen? Ja. Ørevoks? Nei. Øreflipper? Nei. Er øregang? Ja. Sånn, hva er det man har i det? Hammer og sigd? Nei, hva er det man har i det? Er det første delen av ordet? Nei. Nei. Mellomøret? Mellomører? Nei. Blomkålører? Ja! Blomkålører, ja. En særdeles folkelig og frittalende karakteristikk av... Hvordan ser de ut? Det er sånn som boksere får. Ja. De får litt sånn deformerte ører, for de får så mye juling at brusken går i stykker. De flagrer litt, altså. Nei, de blir deformerte. Ja. Tror ikke egentlig det finnes en sånn standard for, for blomkålører. Ja. Men det var jo bra jobbet av panelet, og det var en neste... Ja. Vi er snille, nå sender vi en premie til Stange. Ja. Til Per Johansen. Ja, det gjør vi. Og så håper vi den kommer vel fram. Det var 20 spørsmål det. Vi har ikke flere oppgaver, vi har ikke mer tid. Panelet er fysisk fullstendig og mentalt nedkjørt. Og trioen her har jo sine arbeidstidsbestemmelser å forholde seg til. Det er besøkstid da. Brev og besøksforbud, det er gjerne, ja. Så vi takker for oss, både panel og musikere og programledelse, og vi takker først og fremst, ja, vi takker alle som hører på, men selvfølgelig aller mest takker vi vårt fabelaktige publikum, yes! Er det større enn en fyrstikkeske? Er det mindre enn en sykkelveske? Kan det røres, kan det høres? Kan det ha en forfor tilbytning til hagested? Er det noe vi har brukt for daglig? Er det noe vi synes er ubehagelig? Kan det sages, kan det gnages? Er det rett og slett ting som man kan lage selv? 20 spørsmål på studio 19 med Borge i midten, trio, publikum og frytpanel. Og 20 spørsmål var ved Knut Borge, Sille Biermann, Rune Gokstad, Helene Vikstvedt, Øystein Bakke, Eivind Thoresen Skarpås, Totto Hansen, Ole Marius Melhus, Erik Sandbråten, Stein Jøran Nøstvik, Jan-Erik Tørmoen, Per Arne Flø, Tommy Lunde og Hanne Hoftun. Og for dere som vil laste ned 20 spørsmål som podcast, gå inn på nrk.no/podcast eller søk på 20 spørsmål i iTunes.